Hei og velkommen til en liten presentasjon om arealrapporten Norges areal 2021. Jeg heter Hanna Nyborg Støstad. Jeg fagrådgiver I Naturvernforbundet og har vært hovedforfatter på denne rapporten. Så nå skal jeg gå gjennom kort de mest viktige resultatene fra denne rapporten. Jeg oppfordrer alle som mer interessert til å lese rapporten, for der står det mer, og da kan man få litt mer informasjon om metodene og hva som ligger til grunn for dataene, og så videre. Der står det også linker til det datagrunnlaget vi har brukt. Men her så kommer det altså en kort oppsummering, som jeg håper vil være interessant som en litt overblikk av hva vi har fått I det. Så arealendringer den største trusselen mot naturmangfoldet I verden, ifølge FNs naturpanel. Og det også den største trusselen mot artsmangfoldet I Norge. 90% av de truede artene I Norge truet av arealendringer, altså at de mister habitatet sitt. Dette veldig alvorlig, og vil også ha konsekvenser for oss mennesker, fordi når naturen blir ødelagt, så taper vi de naturlige økosystemens evne til å gi oss goder, det som også kalles økosystemtjenester, altså naturens evne til å for eksempel gi oss rent drikkevann, til å demme opp for flom, til å pollinere plantene våre som vi bruker til å spise, og så videre. Så det her en veldig alvorlig utvikling, og likevel så ødelegger vi naturen som aldri før. Vi taper natur I stor hastighet, fordi vi bygger den for forskjellige formål. Og da jo spørsmålet, hvilke formål det? Hva det vi bygger ned naturen til fordel for? Og hva det vi har bygget I stedet for natur? Så det jo selvfølgelig, det store problemet jo totalsummen av alle inngrep, men likevel så kan det være interessant å se på hva som de enkelte bestandene I denne nedbyggingen for å prøve å finne gode målrettede tiltak. Og derfor har vi I Naturvernforbundet prøvd å sammenstille de dataene som finnes om arealbruk I Norge I dag. Så vi har ikke laget noen ny data, vi har ikke vært ute og samlet noen ting fra Norges natur. Vi har tatt de eksisterende dataene som finnes I Norge for arealbruk I Norge 2021, I starten av 2021. Og vi har presentert det I to oversikter. Det ene en oversikt over direkte fysiske inngrep I naturen, og den andre en oversikt over arealbruksendringer og sterkt endret natur. Jeg skal selvfølgelig komme tilbake til hva som ligger I disse to kategoriene her. Men forskjellen på en måte at den første oversikten snakker om disse direkte fysiske inngrepene, altså der hvor noen har gravd eller satt et hus eller gjort noe som fysisk har endret, bygget ned jorda. Mens arealbruksendringer kan også være for eksempel jordbruk, en hage, andre ting som ikke nødvendigvis gjør at naturen helt borte, men at den noe annet enn den var tidligere. Så vi har laget disse to oversiktene fordi vi mente det var mest ryddig å gjøre det på den måten, og at de dataene vi har blir mest mulig sammenlignbare når vi lager dem I disse to ulike oversiktene. Men det går jo også an å sammenligne data på tvers av disse oversiktene, hvis man ønsker det. Vi har ikke tatt med for eksempel forurensning og støy og lys og klimaendringer, den typen påvirkninger som litt mer diffuse og litt vanskeligere å sette fingeren på. Vi har snakket om arealbruksendringer, bare sånn at det helt tydelig. Så det jo flere av disse faktorene som vil ha store påvirkninger, også utover for eksempel planområdet, men det har vi ikke fokusert på I denne rapporten, så da må man se på andre datakilder for å få oversikt over det. Ok, så kort om metoden, hva vi har gjort her. I utgangspunktet så har vi hentet data fra SSB, altså Statistisk sentralbyrå.
De har ganske mye data på arealbruk faktisk, som ligger tilgjengelig i statistikkbanken deres. Og i tillegg så har de en del data som ikke ligger ute nødvendigvis, som vi har fått ved å være i kontakt med SSB. I tillegg så har vi supplert med data fra NVE, altså Norges vassdrags- og energidirektorat, og også noen andre kilder som vi har brukt for å få en mer helhetlig oversikt. Så særlig når det gjelder kraftproduksjon, så har vi brukt noen andre kilder enn SSB da, for å utfylle disse dataene. I tillegg så har vi tatt kontakt med SSB og NVE, Norsk institutt for naturforskning og NTNU, og hatt dialog med de som jobber der om disse temaene, for å sjekke at vi er på riktig vei, og at vi ikke har glemt noe, og så videre. Så særlig Margrethe Steines i SSB har vært en god kilde til kunnskap her for oss. Så det er ikke det at vi liksom har laget nye data her, men vi har tatt de dataene som finnes der ute et sted, og prøvd å sette dem sammen på en måte som er litt lettere å forstå og få oversikt over, enn sånn som det er der ute i dag. Så først så har vi sett på dette med direkte fysiske inngrep. Så her har vi tre hovedkilder for data. Det er SSB, da, Statistisk sentralbyrå, sine data i tabellen fysisk nedbygd areal, som er en tabell som ligger ute på nett. Hvor det er to kategorier, det er bygninger og det er veier og transport. Det er da bygningens grunnflate, altså selve bygningen, ikke noen gårdsplasser eller hager eller noe sånt, bare selve bygningen. Og så er det arealet ut til veidekkekant når det gjelder veier, så det er altså der hvor asfalten stopper typisk. Og så for vindkraft så har jo ikke SSB-data inne, så der har vi i dette tilfellet brukt Miljødirektoratet sin utregning av direkte inngrep ved vindkraftverk. Der har Miljødirektoratet gått og sett på et utvalg med vindkraftverk og sett hvor mye plass de typisk bruker til veier, oppstillingsplasser, parkeringsplasser og så videre i forbindelse med vindkraftverk. Og de har et tall som er før tilbakeføring, altså før man eventuelt liksom legger på jorda igjen og pakker det pent på plass, sånn som man kan etter man er ferdig med anleggsarbeidet. Så før tilbakeføring er det 3500 kvadratmeter per megawatt. Og så har vi ganget det med hvor mange megawatt som finnes i Norge i dag, ifølge NVE, og fått data. Og så for å sjekke at dette ikke var helt feil, så har vi snakket med SSB, og de har brukt en annen metode for å finne dette arealtallet og komme frem til omtrent samme tall. Så det er ganske, vi er ganske trygge på at det er et ganske presist tall, eller det er omtrentlig riktig størrelsesorden i hvert fall, dette tallet. For vannkraft så var det faktisk veldig vanskelig å finne tall. Hverken SSB eller NVE har noen gode tall på vannkraft. Men vi har vært i kontakt med Martin Dorber ved NTNU, som har forsket på fotavtrykk ved vannkraft. Og han har sett på differansen mellom innsjøenes areal før og etter oppdrenning i en rekke tilfeller ved bruk av flyfoto, og har ganget det opp med hvor mye kraftverk som er i Norge i dag, da, hvor mye kraft. Så det er jo et estimat, og det er flere forskjellige måter å gjøre den utregningen på. Vi har valgt å være litt konservative når vi velger tall. Men det er omtrentlig anslag, men som er omtrentlig av riktig størrelsesorden, dette tallet. Det beste vi har klart å finne så langt, som ser på hvor mye plass som er blitt borte på grunn av vannkraft. Vi har ikke sett på elvene, så jeg kommer litt tilbake til det litt senere. Men dette er da hvor mye land som har blitt lagt under vann ved hjelp av vannkraft, som vi mener er sammenlignbart med de andre kategoriene. Så når vi ser på resultatene her, da, så er det, dette er altså bare den første av de to oversiktene, så er det vannkraften som er størst. Oppdemmet areal som er lagt under vann er det største fysiske inngrepet i disse kategoriene her.
Og så kommer veier og transport på en andre plass ganske sånn tett bak. Bygninger tar omtrent halvparten av dette, mens vindkraft er nede på 14 kvadratkilometer. Men det er altså direkte fysiske inngrep, så vi kommer tilbake til planområder. Det er jo ganske slående at vannkraft tar såpass mye plass. Mye av det her var jo for flere år siden, eller mange år siden. Men det er store arealer som er lagt under vann på grunn av oppdemming i Norge. Så hvis man går i rapporten, så er det også noen flere bilder av hvordan dette kan se ut i praksis. Veier og transport er jo da en stor faktor her. Det er viktig å merke seg med over 1000 kvadratkilometer. Så er den andre rapporten, den andre oversikten, som da handler om endret natur og arealbruksendringer. Så her har kategoriene litt mer plass rundt seg, så bygningene har eiendommer for eksempel, og vi ser også på endret bruk, som for eksempel jordbruk. Så dette er liksom ikke helt sammenlignbart med de andre tallene, men vi mener at dette er sammenlignbart innad i denne oversikten. Så metodene her er å bruke data fra Statistisk sentralbyrå, tabell 09594, som viser arealbruk og arealressurser. Den viser, i motsetning til den andre tabellen, som viser faktisk bebygd og opparbeidet areal. Det er typisk hele eiendommen for bygninger, så kanskje med hele hagen, gårdsplassen, hele hyttefeltet, og bruker blant annet da eiendomsgrenser. For veier så inkluderer det veiskulder og grøft, og ofte her er det lagt inn en standard buffer i disse tallene, som er for eksempel for europaveier så er det 4 meter på hver side av veidekkekanten som de tar med i tillegg. Så det er for å ta med sånn skjæringer, fyllinger, den typen ting. Men det vil jo ikke være helt nøyaktig når de bruker den standard bufferen. Men det er altså et større område da, enn den andre oversikten. For skogbruk så har vi tatt arealet fra skog, som er i denne tabellen til SSB, og ganget det med tall for påvirket skog fra Artsdatabanken. Så på Artsdatabanken sine nettsider så står flere forskjellige tall, men et av dem er da at omtrent 40% av skogsarealet er påvirket av hogst. Dette er i all hovedsak flate hogst. Når det gjelder skogbruk, så er det vanskelig å finne et presist tall, så det her må også tas med en liten, hva skal man si, klype salt, at det går an å se på det her på flere forskjellige måter. Det går an å velge et lavere tall, men det går også an å velge et mye høyere tall som er påvirket av hogst. Det er jo veldig få skoger i Norge i dag som ikke er påvirket av hogst i det hele tatt. Så men det her er de som har blitt sterkt påvirket av hogst siden de siste 50 årene omtrent. Vindkraft, så brukte vi NVEs temakart for vindkraft, og vi gikk inn og klikket på alle disse områdene og summerte dem opp. Dette er da planområdene for vindkraft, og vi har brukt de kraftverkene som er i drift eller under bygging i mars 2021. Så ikke de som har fått konsesjon og som ikke har begynt ennå, de har ikke tatt med. Men alle de som er i drift eller under bygging. Og for vannkraft så har vi brukt totalarealet av alle oppdemte innsjøer, som er fra et tall vi fikk fra SSB. Det er altså alle innsjøer som har en demning og er regulert på et eller annet slags vis. Det er et ganske stort tall, for det inkluderer mange innsjøer som kanskje ikke er så mye påvirket, som for eksempel Mjøsa. Men vi mener at alle disse innsjøene er endret av natur. De blir påvirket av denne oppdemningen i større eller mindre grad, så vi har også tatt med alle disse oppdemte innsjøene, så vi mener det er tilsvarende omtrent til de andre kategoriene her da. Men det vil selvfølgelig variere mye fra innsjø til innsjø hvor mye de er påvirket. Så her har vi resultatene der. De resultatene fra SSB har også underkategorier som vi kommer tilbake til på neste slide. Men det her er oversikten hvor man ser at skogbruk jo tar opp stor plass i Norge i dag.
som sagt så går det an å regne på forskjellige måter, men alle måtene vi har regnet på kommer ut litt sånn på denne måten, hvor skogbruket er litt sånn i en annen størrelsesorden enn de andre. Så vi har endt opp med 48 000 kvadratkilometer, som er et stort areal. Så vil det igjen påvirke, nei, variere i hvilken grad det har vært, altså hvordan skogen ser ut nå, om det er flatehogd nylig, sånn at det egentlig nesten ikke er en skog i det hele tatt, eller om det har vært hogd for lenge siden og har begynt å bli et relativt normalt skogssamfunn igjen. Eller om det er plantasjeskog og så videre vil variere veldig. Og vi har jo generelt her ikke sett på alvorlighetsgraden av disse inngrepene i det hele tatt. Men skogbruken tar også opp mye plass da. På andre plass her så har vi jordbruksareal. Dette inkluderer ikke utmark, så ikke beitedyr som går på fjellet for eksempel, og ikke reindrift. Men det er typisk åkre og innmark. Ja. Så det er også et ganske stort tall. 11 000 kilometer, og her vil det også kvadratkilometer. Men her vil det også variere veldig i hvilken grad det landskapet er forvaltet på en måte som er viktig for kulturlandskapet og for artene som lever i kulturlandskapet, eller om det er liksom monokultur med veldig lite naturlige arter. Og så er det vannkraftmagasiner som også her tar opp på ganske stor plass. Og det er på nesten 6000 kilometer, disse vannkraftmagasinene. Men dette vil jo også da variere veldig om i hvilken grad de er påvirket. Så noen av disse magasinene vil være sterkt påvirket, mens andre ikke vil være. Og her hadde vi også lyst til å ta med elvene som er påvirket av vannkraft. Det fikk vi dessverre ikke til. Jeg tror de dataene eksisterer der ute sted med sterkt påvirket elver. Men det fikk vi ikke på plass. Og det viser jo også noe om hvor utfordrende det er å finne disse dataene i systemet i dag. Altså de arealene av de elvene er nok ganske lite, men konsekvensene for naturen i elvene er stor. Så når man tenker på påvirkningen fra vannkraft på naturen, så er det viktig å ta med elvene, at de blir sterkt påvirket av vannkraft, og det har store konsekvenser for økosystemet. Så er det bygninger, veier og transport, mens vindkraftverk, planområdene kommer der nede, og så har vi industri, avløp, og så idrett og park nede på siste plass her. Og så for å gå litt mer i detalj, jeg skal ikke gå gjennom alle disse, men her er det noen underkategorier fra SSB sine tabeller på dette. Så den kategorien for bygninger er brutt ned i underkategorier, hvor vi ser at boliger definitivt er den største her. Mens hytter også er ganske stor, nesten like stor som gårdsbruk. Mindre bilveier og skogsbilveier er definitivt største innen de veier. Men det er fordi det er så utrolig mange kilometer med dette. Og skogsbilveier er jo da den skogbruket som vi så i forrige slag var ganske stor, så det har mye, mye påvirkning der også. Motorvei og hovedvei er jo veldig store inngrep per kvadrat, altså per kilometer vei, så har de veldig stort fotavtrykk, og det ser vi at den blir nesten halvparten så stor som alle småveiene. Så er det noe på industri her, og også litt på at idrettsarenaer faktisk er ganske mye større enn parkområder, som er interessant og kanskje se litt nærmere på i rapporten. Ok, så det var presentasjonen av de dataene vi hadde, litt sånn fort. Og så for å se på den historiske utviklingen, hadde vi egentlig lyst til å se. Vi hadde lyst til å se hvordan dette har utviklet seg over tid, for det er jo veldig interessant å se på. Men det var faktisk veldig, veldig vanskelig å finne gode data på. SSB sine tabeller går ikke så langt tilbake, de anbefaler å ikke bruke dem på den måten. Så det eneste kategorien vi fant gode data på, sånn historisk sett, var vindkraft. Så her ser vi da de siste årene fra Hundhammerfjellet ble bygget i 1998, og så kan vi legge inn planområdene for hvert år siden det. Og vi ser at frem til sånn 2015 omtrent, så var det ganske lite. Og så har jo arealbruken skutt rett i været rundt 2016-2017 og så videre.
Så det er jo ikke rart at mange, inkludert Naturvernforbundet, er bekymret for denne utviklingen, og særlig fordi vindkraft ofte blir bygget i urørt naturområder, altså inngrepsfrie naturområder i Norge i dag. Så det her er noe man må se på, selv om arealbruken er mindre per nå enn mange andre type inngrep, så er det verdt å ta det her på alvor, absolutt. Noen konklusjoner fra rapporten. Den største konklusjonen som jeg som forfatter har tatt i hvert fall, er at det er mangel på gode tilgjengelige data om arealbruk i Norge. Det har vært ganske vanskelig å finne disse dataene, overraskende vanskelig. Altså dataene fra SSB ligger jo der, men alt det andre var utfordrende. Og særlig da på tidsserier, så det å prøve å finne både oversikt over trender i arealbruk, men også hvilken type natur som blir ødelagt, og så videre, har vært vanskelig, og det må regjeringen gjøre noe med. Men fra det, den dataen som finnes, da, så kan vi jo se at skogbruk påvirker store arealer, og det er veldig viktig at skogbruket er bærekraftig, og det er det jo stort sett ikke i dag, faktisk. Vannkraft kommer jo kjempehøyt ut, over 10 ganger så store inngrep som vindkraft, sånn som det er i dag. Og i tillegg så har jo vannkraft konsekvenser for elvene, som ikke vi har sett på her. Men vindkraft er i rask økning, og der er det også store konsekvenser for inngrepsfri natur. Så selv om vannkraften nok kanskje har blitt underkommunisert litt de siste årene til fordel for vindkraft på en måte, så skal man også ta den utbyggingen fra vindkraft på alvor. Og så har vi da ikke sett på for eksempel støy og andre ting som påvirker friluftslivsopplevelsen til folk og så videre, har vi ikke sett på. Veier og transport står for store fysiske inngrep. Særlig da, altså direkte inngrep, selv om det er veldig store inngrep i forhold til for eksempel bygninger, så er det veier som er det som tar mest plass av det vi bygger i Norge i dag. Og det er jo ganske bekymringsfullt, særlig når vi vet at disse veiene er både veldig naturfientlige med liksom asfalt stort sett, og også klimafientlige, fordi de oppfordrer til mer kjøring. Så det å bygge mer motorveier er jo da en dårlig idé fra både et natur- og klimaperspektiv. En ting som er litt interessant er å se at bygninger har mye større fotavtrykk hvis du tar med eiendommene. Så hvis du ser bare på det fysiske inngrepet, så er det klart mindre enn veier. Men hvis du ser på, hvis du tar med eiendommene, så er det bygninger som har størst fotavtrykk av de to kategoriene. Så eiendommer og hager, og det gjelder jo også parkeringsplasser rundt bygningene, alt som hører med de bygningene, det er jo veldig viktig at det blir naturvennlig, for det er veldig store arealer. Så det gjelder jo både for de som har næringsbygg og skal bygge og kanskje prøve å ha mest mulig natur der, i stedet for å bare ha asfalt rundt bygningen sin, og prøve å skjøtte det på en god måte, men også de som har hager, at de vet at det er faktisk viktig i det store bildet hvordan vi har hagene våre, at vi kanskje skal ha mer naturvennlige hager og ikke så mye plen, for eksempel. Så til slutt så vil jeg komme med noen anbefalinger til samfunnet som vi har sett her fra denne rapporten. Og det første vi kan si er jo sånn som jeg nevnte i begynnelsen, at det er summen av alle inngrep som er problemet. Det er at naturen blir borte totalt sett. Det er ikke den ene fotballbanen eller den ene lille veistubben som er problemet. Det er summen av alt. Men likevel så ser vi at noen aktører er ekstra store brukere av plass, og at de kanskje bør ses ekstra nærme på i forhold til det. Men natur må rett og slett tas inn i alle planleggingsprosesser. Så et eksempel er jo NTP, som altså da er en nasjonal transportplan, som ikke har tatt naturhensyn i det hele tatt, så vidt vi kan se. Som er ganske sjokkerende, gitt at dette er en plan for hele nasjonen, og at natur er veldig viktig for Norge som nasjon. Så her må politikerne gjøre en jobb for å få med natur.
Kommunene er også veldig viktige her. Også de må få på plass arealregnskap, sånn at de vet hva de har her ute i kommunene sine. Og helst bli arealnøytrale, sånn at de ikke bygger ned noe mer natur enn det vi allerede har gjort. I tillegg så må det jo komme da gode insentiver for god skjøtsel av arealer. Og det gjelder jo både skogbruk, for det skal bli mer bærekraftig, mer plukkhogst og så videre. Det gjelder jordbruk, for å gjøre det på en mest mulig bærekraftig måte. Og også eiendommer med hager og så videre. Men den mest konkrete anbefalingen er rett og slett at regjering og storting må ta sitt ansvar for miljøkunnskap på alvor. Her er det lite kunnskap. Det har kommet opp i mediene i sommer også, at det har vært... Det er lite kunnskap. Vi vet rett og slett ikke så mye om hva vi ødelegger, og hvordan vi ødelegger det, og hvorfor vi ødelegger det, og hvordan det har vært i fortiden og kan bli i fremtiden. Så kunnskap om areal og trender må på plass, rett og slett. Det har Norge lovet gjennom Aichi-avtalen at vi skal gjøre. Og det bør også være tilgjengelig for alle, sånn at det ikke skal være så vanskelig å finne det som det har vært for oss. Så her har... styresmakten virkelig en jobb foran seg for å sikre at den kunnskapen blir eksisterende og tilgjengelig. Så med det så sier jeg tusen takk, og håper at rapporten blir nyttig. Hvis dere har flere spørsmål om rapporten, så er det mye av det som står i selve rapporten, og også i dokumentene som er linket til i fotnotet i rapporten. Så tusen takk for meg.